Costa 7. Tempo av ballen og legger litt mer toppspinn, og da finner han den veldig, veldig bra. Ja, det bra spill her av Bjerke. Tett opp på nettet etter en godt plassert angrepsslag der, og kan enkelt sette bort den volleyen. Ja, nydelig passering her, sklir ut til den foran, og timeren perfekt. Den på andre siden kommer overraskende på motstander. Ja, det bra. Ser åpningen der ned i forhåndhjørnet til Stian, og ta godt vare på den 35. Joachim i dette tilfellet her. Ja, det nok et nydelig poeng, og det hyggelig å satt Stian i kompliment der. Og 30. Rekke server som både var tvilsomme og 40-30. 5-4. Begynner hvert fall bra for hans del. Så kommer det serves ut av banen. Det gir tre setballer det. Den går ut der, han var på første setball og vinner der med 6-4 her. Litt grann overraskende for en del av publikum her i Frognerparken i dag, vil jeg tro. Ja, bra her. Åpner opp banen litt, Stian, ved å løpe rundt, det vet han jo. Og så greier Bjerke å utnytte det perfekt i det tilfellet. 0-15 da. Så dette den helt ned i hjørnet. Ikke så mye å få gjort med der for Stian, som litt oppgitt ser den falle ned innenfor linjen. Ja, den detter ned.
ned innenfor linjen og så den. Det betyr at det blir en breakball-mulighet her i det tredje game i annet set for Joakim. 30-40. Ja, det blir ikke helt god nok den angrepslaget fra Boretti. Det gir en åpning, og den tar Joakim Bjerke veldig godt vare på. Da er de beste spillerne i verden skiller seg ut. De greier å holde et brukbart nivå selv om de har noen sånne down-perioder. Ja, bra poeng her. Bekker nettet fint og avslutter med den fine cross-volleyen. Ja, det bra. Gjør det enkelt her oppe i nettet og setter den inn med god margin. Ja, fin dropshot. Det er hvertfall å redde den i første omgang, Joakim. Forandring fra det første setet når det gjelder akkurat det. Ja, morsom duell oppe nettet her. Det er en ganske god mulighet for Joakim til å ta hjem dette viktige gamet, men Stian forsvarer seg godt. Det de ser, og det er bare to poeng unna. Ja, nydelig spill her av Stian Boretti. Blir han for sent på den backhand, den går langt ut, og det er tre matchballer her på 5-4 til Joakim Bjerke. Så da i egen serv, virkelig muligheten her til å dra dette hjem nå. Med NM-gull her i herreklassen 2012. Og gratulerer selvfølgelig også Stian Boretti med en annen plass. NM-gull altså til Joakim Bjerke og Oslo Tennis Klubb. Finaleplass for Stian Boretti igjen. Jeg synes det er sterkt også av Stian å komme til finalen nok en gang, selv om han nok ikke er like fornøyd med dagens kamp som tidligere finaler.